Det en merkedag. På nyttårsaften for 2 år siden, og litt til, så ble det bestemt at jeg måtte ha skjegg inntil jeg hadde løpt 10 hundremilsløp. I morges så kom jeg i mål på ultraløpet Grindstone 100 i Virginia i USA, og det betyr at nå kan jeg bli kvitt skjegget. Så der ryker det. Dette minner litt om å klippe sau. Det minner veldig om å klippe sau. Ja, inntil videre så tror jeg nok jeg skal bevare en liten kledelig bart. Og i og med jeg ikke har skjegg lenger, så kan jeg bruke denne her, som beltespennen man får når man går i mål.